Hjärtliga välkommen till ännu ett möte här i Silva. Länka frutjade. Vi får börja med att synja nummer 175 i bøkene om jeg kan bare suttje her en hunger kross i å. Det en sanger som løyer oss atter til Golgata og det som vi minnast hva Jesus fører jøkken om tanndeg. Vekna samkomnar i Silva og Philadelphia i Gøto og Hebron i Lorvik, så skulle vi bjøde til hjertelig velkommen til dette møte, hendan lenge frutjadegen. Det er også en stor glede at kunne kjipa fri hæson, og øyne at kunne bo år ut til, kan man si, Atlanthøymen, øyne det var restaurant. Så hjertelig velkommen til som øyne gjør av neten. Jeg skal lese i Rombrevnen 3, vers 23, og det om
rattvise Guds. God rattvisor, og det som vi minnast i det at Jesus blev krossfester. Og så kan man säga att kvart rattvist tøy, i tøy, eller hva vinninger i tøy. Men God rattvisor, og han krever, så han som ikke tåler synd, måtte ha et offer for synd, og han gav til sjølver. Vi leser i 23 vers og i 3 kapittel i Rombraunen. Alle hava synda, og taimon fattast dårgods. Tei vera rattvistgjørt, fyrir åndsje av nage hansara, vi enderløsningsne som i Kristi Jesus. Honom, og God hever sett fram som nagestål vid trygg, og blå hansara fyrir at visa rattvise søyna. Vi til at God, vi lengt med oss søynon, hei haft hål, vi syndonon, og i avur var gjørtar. Og så heter i 26. verset, fyrir at visa rattvise søyna. Og i tøyene som nu såleis kom til han være rattvisor, God være rattvisor, og rattvisor at han som hever trygg av Jesus. Gav i Herre Jesus, vi takkar deg for hesa nage vi hava, finnes fra her, jeg kunne trygg av det, og til versk som du gjør det, tenker frutja det, og om påskjene røys oppater, Herre. Vi takkar deg for til blå som fleit, for at rensa syndene. Rattvisor god, og han gav løse gjaldt sjølver for i okkon, så er vi trygg at Herre Jesus kunne være enderløst og være frelst, og få et evet liv, Herre Jesus. Vi ber for som møte, Herre, at andetøyen til steder, røykelige, og andetøyen taler vi kvant han som høyrer, og hver som høyrer skiler tøtningen av hesen, at bliva rattvistgjørter vi trunner til Herre Jesus. Vi legger etter framfor til og be om tøyna nage og sikning over møte og over alt det som får fram, og alt det som har året og sinja, og sikna hver ønstakene som høyrer og lortar, og letja kvar anstakkan og i tøynar hendur og be til om at til vi anda tøynon virkar bei og at han som høyrer øysni at hei som rundt om Herre Jesus nærstandande familie og be til om Herre øysni nu vid suttja i hesen tøyon at alt endervendt at vi øysni løyt inn til tøyn og røyna finna møyning og finna det som avut og ikke gjørest. Takk Jesus for tøyna nage. Amen. Ja, vi i Silva-køren, vi er mye glad for at kunne få lov til at Sintja for tykkene her i kveld. Og vi færer Sintja 4 sanger av møtene. Jeg skal ikke fære lengt inn i søvn av Silva-køren, men jeg kan lykke nevne at vi har Sintja ved Hessen-køren siden 1908, og vi samme løyere, Eion og Lætjen, egen bror. Det var nok om Silva-køren. Vi får Sintja 4 sanger, som sagt. Nå får vi Sintja 2, og den fyrre av Tøymon, det nok så kjente sanger etter håndene. Det Hessen her som øyter, og hver Hessen med vår og i krossen berama. Og jeg kan lykke nevne til Stender Øysen i Oma for Sanger. Han nummer 131, hvis han vil fylle vi i bautjene. Og til en medver som Otto Sink, som har gjort bæg i år og lært lent av Sanger. Han levde fra 1646 til 1832. Men til leie som vi synes ikke, til kom nekka vel 17. Til var min gode viner fra ungdomsåren, Øster Berghammer, som gjør ser vekkorslæg for nå nok som jeg kommer annars igjen. Og det er døylt av sudjetek her, Susan og Øster, velkommen til Førjar.
Og vi får så at synja den her sangen som Brundleif Hansen har tog til først, og Øsse Berghammer har vi gjort leie. Først synja vi det han. Og så igjen synes jeg vi sangen som börjar så løs, myrskur, kvøl og ha. Myrskur, kvøl og ha, sorst til nøyd å ta Kristus, jo Jack mot Golgata. Og alle 4 sangene som vi synes i kvøl, tar og lenka frutjadag sanger, kan man si. Tar mye sauna seg om det som hendte lenka frutjadag. Og hentan her sangen hava Stuart Townend og Keith Getty skriva. Og til Jekvan Zachariasen som hever tuttan til føres. Han nummer 103 for i bautjene. Og i her som sangen syngur Gori Alekjene solo.
Jesus är och nu vi Jesu David är och fru evigt liv han ber och dagen gör är fortjärskos fräs och värs Råsfäst Skulle jag ha sagt till Janne att nu är det Tim Scharsp som ska tala. Trobåren Tim Scharsp som har varit ute i Heimi och i många år, så jag kommer upp. Jag ska inte introducera mig. Resten kan så säga. Gör så väl. God kväll. Och det är gott att vara samman vid dig i kväll. Nu är det nästan 2000 år lien så jag tann dagen tar och Jesus för pointer. Nälter av krossen. Dagen för åken var lagt i grövna. Lärarsvagnar hansara syrtu var rattos var skilt och anke. Ta hat du glömt att kanske inte skilt här som Jesus har sagt till honom. Att han får att resa upp åter från hinom dig. Ta han resa upp åter. Visste han sig för lärarsvagnen och för många öron vi. Över 500 såg han nästa 4 dagar. Arren han får till himmels. Arren han döje. Hej han lova lärarsvagnen att han kommer att. Som en brukar kommer han att täcka öt som tryckva av han till syn att byggva till honom vid alla äver. Men vad så? Det är ju en gammal söva. Vad har vi där tog jag för åken vid det? Det undrar mig inte att nekv är som spotta. Nu är döven som det var av Petrus döven ta han skriva som vi läser i Saitna Petrus brev 3 vers 3 och 4. Först och främst skulle tid vita detta att av sista döven skulle komma spottare som spottar och gänga efter sån äkna listor. Och säga vad blir det av lyften om kom och hansara för att i fädjarnes sovna och är ju att vara värande. Som det har varit, lika från början skapningsens. Spotta är ju nog flöjde än vid det. Det var fisk. Det är öjsen av många som tröjtast är boja. Och som är nog given att boja. Och livet nu som vantryck fann det gör. Kanske är onkel som säger att samkomman, det är vi som har sett åker allt av Jesus. Samkomman är som är nästan 2000 år gammal. Har inte att se åker vid det. Kvart har samkomman att toja vid det. Är vi färre sfära hästens spårningen, så kunde jag huxa med att färre längt åter vid tog.
Høyst til deierne er den flauene. Og 2500 til 3000 er en samkomman ved sett av stålen. Vi øyne tog hadde etterkommere sett 3 sønner av Adams, som var 18 som Gud hei valgt, etter at etterkommere Kains var øvletne og vreka av Gud. Hesser boer at han levde sammen og giftost inn i hverje ære. Og som togjen for, så var måneren borster. Og ødt var å lykke. Gjøren var spilt. Vi minnes hva hendte. Vi fikk en nødkjent byrjan at han har flåene. Om vi så flyttet åkken 1000 år fram vid tog, så var tjauen Israel sett av stålen. Og hvor valgte Gud Israel? Da han valgte Abraham, så gav han honom et lyfte, at ugjøkken at han skulle atler atter av hjørnet være signere. Etterkommer han ugjøkken Jakob, som søytene var kattlet av Israel, levde som fremmande i Egyptalandet. Etter godt 400 år, da i Israel var plåa under kjælehaldet her, valgte Gud Moses at standa fire at loja hans folk i Egyptalandet. Da Gud så taler vi Moses av Sinai-fjallet, så sier han vi Moses, som vi leser i Anna Mosebok, Nutjan, vers 5 og 6. Så skulle tid fram ødt folk være åkken moin. Tui ødt gjørende moin, og tid skulle være mer kongarrydje av preston og høylagt folk. Hette årene, og du skal tale vid bøtten Israels. Sånn at jeg vil lese i domere bøtjene om hvordan tingen endte til å se at det var at. Så synes vi at folk gjør det trøtt av å være øvelse enn henne. Hendan togjen var kjent av lovløse, ta hver med gjør det her som han helt var rett i søgnom eknom. De hilde at det var tog at de ikke hadde kong, at høyre tjau var verre for enn grannar tjauene. Og at tog fører de til Samuel. De sa då, vi vil være lykke som henne. Vi vil ha kong at roa i åkken, og loja åkken vi bar deg og møte fortjendom. Dette kjentes som å få en frammanna til Samuel. Som om at de vreka av han etter at så mange i tjenestene. Men Gud sier vi han, det er ikke det som de vreka, men med. Så gjør bare det som de ber det om. Så finner de det som de hadde be om. De finner konger. Og at høyre tjau for et lykkast hinnom rundt om. De var jo ikke halvgei langer. Og det sast ønsken måneder at høymon var hinnom. Som togjen lai, sendte Gud deg i utlegg. Da nekker av etterkommeren søytene kom hjem at det så var tordet ikke langer at tilbe avgodar. Sjalt om de ikke tilbe avgodar, så hadde de miskjelt det som Gud yngste. Gud yngste at hava samfunn av det, og et forhold, og ikke bare det som han fikk, ritualer,
og en torer og smakklese mate av visa løytene. Løytene som kom av øte heldre enn av kærleika. Så Gud fram til det som han hei lova høyt fra byen. Han hei en enderløysingar atlan som skulle være jøknum først jøknum Jesus. Det var jøknum han at atlar atter av hjørne skulle være signeier. Litt han gav Abraham. Hette var til begge til jødar og høytningar. Hendan frelsan kom jøknum at han døye var gravlagter, røys opp og for atter til himmels. Som talsmann sendte han heilige anden, og over jøknum han var samkomman født. Nu vi kommet til Sverige og på spørningen som sett fra byen. Hvor atlanen vi samkommende? Og hon vi kommande i det? Jo, vi søker det, øyns og Israel, så jo vidt kattleie for være høyle. Men tog være året høyle, miskjelt i det. Året mest at okkurst verir kattleie ut etla sett til suyes til nekka bestemt. Lykka som ta god lært tempelet være byggt, og så suyane halga i teg tempelet til at være brukt som et hus her vi fast kunne komme og bia til god og tilbia han. Begge falske som var i tjeneste og tingene vi var brukt i tempelen var sett til suyes til at være brukt for god. Og at tingene og falskene skulle være røynsa først. Så åkon vi der folk som halga kvørste bedre et leverer enn ånder vi ser sjalven. Og man kan ikke være mer halgaver eller mindre halgaver. Man antingen halgaver eller ikke. Øynans årsak av hans verste av krossen vidt høyla. Vi sett til suyes til tjeneste og gjørst brukslitt av honom. Vi som har sett åkere allit av Jesus jo høyla. Røynsa vi Jesus blev. Vi skulle ikke være høyns og høymeren, men endre skapaie, så vi lykkast Jesus. Og i første Peters brev, kapittel 2, vers 9, og så er 11, leser vi men tid jo utvalgt at kongelige prestaskaper, høyle tjau, åknar folk, for at tid skulle kunngjøre dikter hansara, som kattleie til kun ur myrkjennom, inn i underfotla ljøsukt. Vers 11. Tid elskav, anminne til kun som gjester og utlendingar, at halde tekum fra hinnom hodlige liston som vi bardeie vid salene. Legg mest til, det jo samme år som han brukar samkommende, som han brukte Israel. Vi skulle være høyla. Fire at skulle være vikommande som tjekkvande, så må suttjast av åkon at vi ikke jo som de vantrykkvande. Så kjøtt at ønsken måneder sast av åkon, og når vi åker av løyve, og vi har noen som ikke kjenner god, så taler åker av løyve ikke. Vi kunne spørre åkon selv, jeg som limer av hans likame, samkommende, vi kommande
för heimen. Vånan det är ongen som huxar till att vara höjlagt är bara för präster eller för tjubarer eller prädika folk. Det passar slett inte. Vi är kattla att vara höjlagt här som vi är. Och jag anser som åkare arbetar. Vandrar vi att göra åter. Jag hoppas jag får en tur åter vi är. Men vi medan vi har varit hemma har vi varit några turer vid Löjnebaten och i Söjnasterna. Jag har stora viring för det här som mäkna heter Löjve och i flera aratuch. Det är harskt arbete. Det krävs nekv av människorna och inte minst tog man lever så tatt samman och för rykligt höver bäge att visa såna gåvor och minne gåvor så i. Som det är atlasstans här vid er så må vi sätta åkon i mest fyra. Här ösene skall jag läta ljus mot skoina. Jag känner flera ombord som läta ljus så i skoina. Är det höjlavor? Är det vidkommande? Heimeren har inte bruk för mer av tog samman. Tryckvande som är akkurat lika som resten som inte känner Jesus. Ja, de føler seg kanskje fordømt av en liv som er undergivet Kristus. Og kanskje ikke de sier at alt bare er lykke. De er ikke at høre om synd og om god. Kanskje sier onker som lie profeterne søtte vid Mikaia. Lät årtøyene samsfære vid åkere. Ta så positivt. De vil ha åkeren at være lykke som deg. Kanskje være vi spotta i. Si at vi er dømande. Som kanskje elsker at suttje åkken fatla og ånkrar synd og sier, hikk, du er ikke ørvise. Som vi leser i åretøkene 24 og vers 16. Tog i tjejfärer fettler hin rattvise og kommer atter av føtter. Og at ha vi fettla, så øyer vi ikke at røyne er gøyma det. Det som de vidt livet mittlån, så ikke bøynt jøkken noen. Vi øyer vi er mykt at vi kjenner okkara fall, og vi dirver takka gode fire at øysene, hese syndene, hever han golde for okkon. Det er ikke jøkken styrstje og stoltleika, eller vi er gøyma okkara veikleikar, men heldur hinveien at vi kjenner okkara veikleikar, og at god lyftar okkon, at vi er beste vitnene. Som nyklagte løgnmaver, 5,5 år gammal, så er det nek høve at vise at jeg ikke stretcher til. Jeg arbeider 17 enn henne, særlig i byrjanene, misser flere fiskar enn henne, gjør feiler som er irriterende til dem. Jeg regner at være eimjuker om det. Jeg regner at lære å være firegivet for det som missetnast. Det er nek flattere til å kunne relatere til veikleika enn styrke. Det gjør ånden neka et reipe om det som klarer vel. Men ta det er tydelig at onker hever tørver som til dømes. Ta er onker ytla sjuker. Skal sjuka vidger.
skulle vi gjøres det. Og skjalt vi har sånn omstøvende utstrala vevn og glede og fri. Så tar seg det åkken rundt om. Da vi være ytla vi færen, så kunne vi velge om vi vilja være gode enge Kristus her. Ytla være som flysen, som særer foten, som tjakkar av henne. Vi sier, hette er det jeg strøys vi, og at det er her jeg finner vevn, og styrke og fri at møte tog. Øt strøyast. Vet ikke være ærlig, øysen at det er trobult. Ta vi møte verden oppe av hese maten, så kunne vi være vikommende for det teg vidt liv av midtland. Fire at være vikommende, så må måneder være av samkommende og heimene. Sjalt om vi alt for ofte søtter at samkommende som høylt, ikke er så skjønlig for det gode. Det tar seg generelt her. Vi nekk från samkommen er man färden att nytona påskapen att einaste väver till Guds vi jöknon Jesus för att inte stöta näkra. Bibeln blir skojt tolka för att släppa undan att döma näkra synder som synd. Sjalt om Bibeln är gröj. Och i samkommen blir tjunarbandet ikke tidsen så alvorligt. Det er et ung livet sammen avgift, moraler og havesjuka. Taler damer bedre at kittla folk i øyrene og ta så om det som de ikke er høyre. Man tar så om kraftene og jævlig om hukbordet. Jeg fokuserer på seg selv. Og så var det blevet bærende vi læreren og tjasomon. Men jeg sier ikke om noen bestemt person, men generelt. Salt gjærinnar er ikke så salt. Vi er jo i vanda fire at enda vi som og støv som samkomman vi Laodikea, som Jesus kattleie lunkaie, som halvkalt te, som ikke nyttar til næka, enn at være støyt bostur. Hetta er ikke hvordan god atleie samkomna. God hever et nekv hakre mal for okkom. Hoks om hetta, sjalt om vi er så feilande som mennesker, så er vi utvalgt av okkara skapare. Okkara konche at være hans herre sender på. Som onker kloker har sagt, som mennesker huksar, så løyes er det. Livet vi medvite om at okkon er lite opp i hender at bæra på Guds og omboa han i heimnon. At det er så ikke er brøyt etboren til okkon. Det er oppliftende at suttje vire i okkon. Og øyne atlan vi okkon oppa handarmatan. Hendan søvan kan lyse det for okkon. Og en rik familie adopterer en biddare jonk som bor av gøtene og er ytla i laten. Han fikk gå og vøke klei og et vekkert og kikt heim og gå utbygging omframt anna godt. Han har finnet en virkelig tilvære. Skulle han så lete seg i klottete kleiene atter og ferdig ut et bidda?
Sjálvan det ikke. Så mykje mer, vi som endeløst, frelst, og hava finnje ratten er vera bøtten gods. Ikke bare kalla for bøtten gods. Vera bøtten gods. Ja. Og finnje båskap hans er bæra verena. Jeg må lete meg ui og være og tåsa som tabaten som er. Baten gods. Som en sender med vår kongs berge bo hans er vi viring og tikken. Så la jeg seg at folk kunne suttje at her er sannløyken. Og så er spørningen. Er du vidt? Tu og jeg. Ørvelse enn heimeren. Sier ofantalige krøniker, slatre og hitje etter tog somo, er samme skeilige som ånder. Ordene som kommer ur munne åkara og moraleren, øysene arbeidsmoraleren. Er det ferdig at lykkast mentene rundt om åkken? Etla er vi ørvise. Om ikke, så er det nu vi skulle vende om. Lät åkken hoksa om løyve og løta. Privat, vid telefonene, etla vid sjønvarspe, etla teltene. Fittla vid sinne vid tog som er heilagt. Er du vidt, heima og sammen vid familiene, livande døme om kærleik og gods? Man kan ganske kreppa okkers fyrir heimen og ute. Men tja familiene, her ber ikke så alltid. Er du vidt, livande døme om kærleik og gods, og lære bøttene at liva saman vi god, ta vid er du til arbeids, tåsa var er du vid som sine og døter tja konje, gjev vid løyve til god, så sutja vi fast her. Og ta i til hava lagt merkestid, så må vi være klar at vi nøye og er mjukleika. Fortelja tøymon, hvor det er. Det ta vi hoksa og liva og tåsa ivergiven til gods, at vi hava en båskap at bæra samtøyna. Hette er en båskap som djever åkon som tryggva en vevn. En vevn var nytt liv. Verden hever åkt at djever åkon som han kallar fralser fra gode, men vi var like noen løyer til traldom. Fylk hjertan hon, sier hon. God sier, hjersta er svikaligt, og botten for herra, spilt. Jeg har sett evangeliet brøyta folk. Vi har arbeidt med folk i Palawan som har finnet at vite at høyre liv og ongan tøytning hever. Og at de er minne verdt enn ånder. Men så er det ånder som har hørt sannløyken. De er lært at de blir skapt og i mynd gods. Og at de som har tidsi vi fyrirgjeving gods, har finnet ratten at være bøtten gods. Øyns som ødel som har tro av han. De vet at Gud er størst vire vid heimen. Det livet hever et enda mål. Og her er vevn. Og tikken. Og menneska vire.
at fæta hessar sannleikar. Det brøyter livet til tøymon som tryggva tøymon. Hetta en bådskap om kraft og om fyrirgjeving. Han hever lykka stauran tutning nu som fyrir kjøtt 2000 år sujana. Ta han ljoaia fyrir fyrste fer i Jerusalem. Takk fyrir. Må god signa sitt år. Takk for Tim Kjærp. Vi leser i Filippe Braunen, samme sinnalever i tykkon som var i Kristi Jesus. Ta han var så god, råkna han det ikke for ran av det jaunløyge gods. Nei, av seg sjølvån sies han undan tøy, gjør det seg så tjenere og var menneskjen lyk. Og ta han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølvan lågt. Så han var løyen til degen, ja, kross degen. Tog hever god øsne sett han ekvelig høgt, og giv i hånden navnet som iver ødlo navnet For at det navnet Jesus kvørst knæ skal bodja seg, torra som i himmelen torra som av jøren og torra som under jøren Og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre, gode feir til dord. Vi synes at tøyna dord til offreie. Halt vi får røyse okkom. Sanchen som kører fra Sintja nå, det en sanger som ikke likevel kjentur som tar vi det av Sintja. Det en from framførsla for Silvakøren. Vi akkurat just eller har vant hentet Sanchen. Jeg ser av ekkur sanger som i bøkene, han nummer 103. Og det en norrmær som heter Olav T. Karlsson som skriva, og en som heter Willy Hansen har gjort lærer.
Det en havna mäver som Jekvann Paul Haberg som sale som förhör till herran för några år sedan som har tryckt ända sanchen till förrest. Och han skera verkor därför att det tar höra nu och vi vana och be efter att vi må synjan och sin verkost. Dejans kvirra tungo i hatlon honkor ta Judas röjsist och adir han fer. Heter ösne ävne hesa her tøyina. Så nu synja vi henta høren, så kjem Margaret. Ja, så løs det at man blir gammal. Jeg har skrivet meg opp at det Maria Alekine som synger solo. Så det sagt. Kjell vi når vær nu tar
ordentligt dåligt att det klappa och jag atlar inte att Johan jag tårt inte. God kväll allesammans och det är dåligt att vara så vitt igång. Det är inte nämnt att vara nummer 2 att man Tim man sitter och själver här i en timme så snart det så helt det tycker som inte spelar så. Ska det lucka ha iPaden kör på skärmen. Det blir ordentligt dåligt att vi här och hörst sang och talo och Tim och då han började så säga okej jag borde väl slappa en ärende jag för att ta så om crossfesting och annat men han får åter och helt att vi gamla testamentet så det är okej att det kommer att han halt. För jag börjar vi att fortälja en liten sövo eller början av en sövo. Det var jul, det var stort för jul och det var en mamma och en son som var färden att köpa julagaver. Och de gick in i Marie Paulsen och i Midtbyen i havn och de hukte efter imskon gavloton och de valgte ut hver julagaver de skulle köpa sig. Men hur var det färden til Marie Paulsen og Midtbyen att hitta julagaven? Det är spurningen som han brännande spurningen som är för att komma åter till 17 i kväll till att jag kommer ut ända. Flesta av oss har nog varit i omkring Störbo i omkring kanske i Köpenhamn, eller i London, eller Berlin, eller New York, eller Sydney, eller Las Vegas, omkring Störbo här som tingene lysende, vad ska man säga, inte mer ekvislig än det som vi är van vid här i förrjun. Mer störslien och ganska mer fängande i bakgrund mata emot det som vi är van vid. Störste bojren, större bojren som är var i, eller har varit i, eller går den första störste bojren som jag vet, det var New York. Och det var skiftesnavngår i USA, och i 1995, jag var bara 15 år gammal, för i USA som skiftesnavngår, mamma det låt mig färdas där, och här var jag i New York City, och i bojren här för första färd. Jag heter Lutla Bygdarfäljer Göte, som var inte van vid något annat än jag kan gå med vad ska man säga, Plenny Göte och Indalen, och så vi kvärs till havnar, det har också forskat något. Hej, kanske vi i Danmark och i Skottland i Åren, men omgång så utanför det, lika som mina Lutla heimbygd. Men här var det i USA, i New York. Och ett som jag känner New York till att en bojor som nägg Louis i, det sprutlar i Louis och här nägg intryck. Och inte tyckna säga så är det nägg skälter, nägg neonskälter, nägg som fänkar och uppmärksamma. Här är reklamskutchaner eller neonskälterna som bara blinka och bjöa där fram och inte få det att fänka uppmärksamma. Och här står jag ett litet göttefrällig här bort. Och Jack efter gångtöjnen i New York och så ser stora skältene för första för närkande i Lunon. Och som jag dömer så ekvislig och ividriven. Eller gosse var det att det var internet allt det här som man var inte vän vid. Jag såg inte så störstlig utan så att det var filmen. Att man blir bara pura runarbund nu. Att man konstant hittar ett då och man blir pura runarbund. Man kunde bli så runarbunden att spåringen är om skältet klarar att göra det som ändamål vid skälten och vär. Att runarbinda med här vid vägkanten. Var det som skältet i atlaje? Eller atlaje i skältet att röjna att få med att köpa en av vöror som det reklamerar vi. Eller affärer och städer som det reklamerar av fyra. Om reklamen inte klarar att göra annat än att runarbinda med här vid vägkanten så spurningen om en reklam neon skältet eller skutchen klarar jag att göra det som jag skulle göra. Låt jag vänta oss till årgods och veta om vi kan sätta det i perspektiv. Jag har för att ta sig synder ut från Johannes och jag har att ta sig synder ut från Johannes första kapitel. Men åren för att läsa så kunde jag också bara lycka till en lyssnande bakgrund. Johannes stöjpare, han var bara hålltar äldre än Jesus. Elisabet och Zacharias, det var så heldig att de fick han efter Saron och till Maria var vår bad så för när vi till Elisabet och ta var Elisabet på vägen vid Johannes stöjpare.
Og god han hei en særlig atlan for Johannes. Han uppenberar för Sakarias i Lukas kapitel 8. Angelen sier vi han at Johannes at han skal være tær til glede og frøye, og mange skal gledes om at han føtter. Det han skal være større for Herren, og han skal fytlas vid høyla i andan, lyka ur møverløyve. Og mange av bøttene og Israel skal han omvende til Herren god torra. Dette leser vi i Lukas kapitel 8, vers 13-16. Og vi leser også æresans om Johannes, og når man leser om han i Matteus, så husker man kanskje at han var sin løyen, kanskje en løyens nye, hvis man kan bruke til uttrykket. Han var ikke ordentlig lykket som et lander. Han stemte at han tjekket ut i øyemørsene og røpte. Han var uilett en kamelklæger, og han tjekk ved leverbelte, og det er så vel beskrivet, og kanskje ikke så vanlig, eller når jeg var sånn som vi sørte det, at dette var nok øyelig særlig. Dette var ikke ordentlig som det platt jeg være. Og ikke nok for tog, så stemte det at han åt græshopper og vittland honning. Så han var kanskje helst akkurat som alt det vanlige og civiliserede følgene. Han var en særlig sjøn på en måte, sin til løyen. Og han fikk oss ikke oppmerksomme av oss ned. Og det var så interessant at folk ur både Jerusalem og Juda, de får ut i øyemørsen og lust etter honom. For jeg vet hva det er kjærlingen her jeg sier. Låt oss så lese løsning til Johannes, kapitel 8, i vers 6-8. Her stender om Johannes. Med kom, senter fra Gode, navn hans var Johannes. Han kom til vittnesbord, at han skulle vittne om ljøse, så alt skulle komme til trygg ved honom. Han var ikke ljøse, men han skulle vittne om ljøse. Så Johannes han skulle komme at vittne om hvert, han skulle komme at vittne om ljøse. Og hvor? Jo, så er det at alt skulle komme til trygg ved honom, stender det. Så er det kjærlingren som sa ut som jeg vet ikke, et nøyere kanskje, og så synes jeg øvelse enn det vanlige følge, og lett en kamelot, leverbelte, at græshopper og vittland honning. Han for å vittne om ljøse, og han skulle vittne så at andre skulle komme til trygg og Herren Jesus. Og han råper i øyemørsene. Og ja, og når folk kommer her og lurt etter honom, og det var ikke bare at de vanlige følgene, som man kan si det så snart, til det stender også at det var skriftlærder, farserer, levitter og prester. Alt fører ut her og lurt etter honom. Men han tjekk ikke bare røpte om hva som helst. Han kunne gjøre det årgods i øyemørsen. Det var det som var så særlig ved honom. Og han ber folk ikke vente vi, og han døpte deg. Folk kom til trygg på Herren Jesus, og han døpte deg. Men det sier prestene og levittene, tar vil du gjerne finne til hvor han var. Så i vers 19, 17 og helt, her leser vi at jødene kjente og prester og levitter ur Jerusalem, og spyrje han hvor han var. Og i vers 20 stender, da sier han bort fram, og han nokta ikke. Han vidtjekk, ikke Kristus. Da spurte han, hva ta? Du Elias? Han svarer, det ikke. Du profeteren? Han svarer, nei. Da sa du der, ja, hvor du? Så vi får givet tøym og svær som har sett dere. Hva sier du om det selv? Og ikke så at han svarer i vers 23. Her sier han, jeg det rødt øyns som råper i øyemørsene. Jaune herren og veien, som Isaias profeter har sagt. Så Johannes røpte i øyemørsene. Han fikk oppmerksomme fra de vanlige falskene. Han fikk oppmerksomme fra Tøymon Høvå. Så ber jeg hø og lag komme her og lurt etter honom. Og hva hendte? Han slapp å fortelle hvor han var. Jeg det rødt øyns som råper i øyemørsene. Jaune herren og veien, som Isaias profeter har sagt. Og jeg ser vel lært om menner, levittene, prestene, tar kjent og sånn det vel disse versene. De tar jo vel lysner. Så tar visst og vel at dette her var profetisk, hvis du tror på det. Så tar provokerer han litt synder og spurte i vers 25. Hvor døypet du ta? Ta du ikke Kristus, og jeg heldte Elias, og jeg heldte profeteren. Og han sverer i døymon. Jeg døyper i vattnet. Mitt og i midten tikkere stender til han som du ikke kjenner.
Han som kommer etter meg, og som ikke er verdt at løse skårøymene til. Johannes, han var som han var. Han fikk oppmerksomhet, han var som han var. Han var over sin ånder, som sagt, at græshopper, vittland honning, kvarseljer, og illet en kamel og til leverbelte. Men han stod her i øyemørsen og røpte. Og be i hø og la komme lust etter honom. Først fikk han lov til å si hvor han var, og nå slapp han å fortelle om Jesus. Han som kom av skulde. Og han sier Victor, og han er her midt i midtlokken. Bøyt her, onkel Sennes. Bøyt her, sier han. Jeg vet ikke akkurat hver han er, men han er her, sier han. Og så leser vi til vers 28. Dette hendte i Betania, hin med Jordan her som Johannes døpte. Og så dagen etter så hendte det, i vers 22. Dagen etter så sa han Jesus komme til sønn og sier, «Hikk lampgods som teker bort sin tømsens». Jeg vet ikke om du kunne sitte han fyrt, det kunne snere. Johannes råpar, «Hikk lampgods som teker bort sin tømsens». Nå kom Jesus, hesen er han som jeg sier om, etter meg til meg som er kommet undan meg, til han hver åren er. Jeg kjente han ikke, men for at han skulle være Israel åpenbærer, er jeg kommet og døype i vattnet. Jesus kom ut i øyemørsene til Johannes, og Johannes visste bøyne veien at det var Jesus. Og han pøyket i åen. Han pøyket i åen Jesus, og han lampgods. Johannes fikk en møveløyke, og han tok han. Han vittnet i fyrtøymon, hva Jesus var, og hva Jesus for å gjøre. Hikk lampgods som teker bort sin tømsens, sier han. Og i vers 32 leser vi, og Johannes vittnet og sier, «Jeg ser andan delen i himmelen som du, og han var verand i honom. Jeg kjente han ikke, men han som sendte meg å døype i vattnet, sier vi med, han som tosvart andan delen i iver og var verand i iver, han som døyper i høyla i andan. Og jeg har sett det, og jeg har vittnet at hesen er sånne gods. Er det ikke fantastisk? Johannes, han fikk så nægge oppmerksomhet. Han kunde nøst vi bare at være i sin kjærlingren som gikk ut i øyemørsen og røpte og skrallet og bare tok alt oppmerksomhet selv. Men Johannes valgte å pøyke Jesus. Han valgte at vittne fire falskene hvor Jesus var og hva Jesus gjør det. Han sier, «Hikk lampgods som teker bort sin tømsens». Og den etter så kom Jesus atter ut til Johannes, og i vers 36 leser vi at han, altså Johannes, hukte av Jesus som kom gengande og sier, «Hikk lampgods, atter nå», og en fra tredje fikk han muligheten, og han tok han. Og så i vers 36, her leser vi, «Lærersvennerne bøyer, hørte år hans herre, og tar for at han av Jesus. Ta vente Jesus her også, og ta han sa til, kom at han av seg, sier han vittar, hva vil jeg dit? Og tar svære også. Rabbi, hva er det tilhalt? Og han svære, kom jo suttje, kom jo suttje. Og tar ble kjent forvittner og fære. Så Johannes, han separer vittne atter dagen etter, og tvær lærersvenner til Johannes ble forvittner, og tar færre atna Jesus, og tar få en innbjøring, her Jesus sier vitter, kom sutt. Og tar færre vi Jesus, og slipper være sammen vi noen oppleve hvordan det er å være sammen vi honom. Han kunne bare ha sagt vitter, ja, jeg bygger ikke fast om henne eller et eller annet, men han sier, kom og sutt, og tar færre vi noen. Og det er helt fantastisk. Og så var noen enda seg kjært, ja, det er vers 41, så leser vi det gjøre, at andre har tagit mot bavon, og jeg hørte det som Johannes sier, andre har tagit mot bavon, og jeg hørte det som Johannes sier, og for at han av Jesus var Andreas, bror som Peter. Han hittar først bror som Simon, og sier vi han, vi tar funnet Messias. Så en av oss nere tvøymon, som fører at når Jesus tog at Johannes sier vittne, fører nå og fann bortjøsøyn, og sier, vi tar funnet Messias. Andreas pjøtes ikke å fortelle bortjøsøynen etter at du funnet Messias. Han kunne ha tiltatt for seg selv, men han valgte å si det til han var så spent. Og som Peter ble også spent, og for at noen.
Och i vers 24, och han, alltså Simon Peter, för till Jesus, nej, Andreas för till Jesus vid honom. Och Jesus såg ju på han och säger, du är Simon, son av Johannes, du ska äta Kefas. Så Jesus känner Simon och han ger honom ett namn och vi känner söven om varför Löjklod som Peter fick i samkomstånen och och så läser vi Jesus möter Filip och Filip för att fylka Jesus och kvartjer Filip han för och möter Nathanael och i vers 46 Filip hittar Nathanael och säger vi han vi har funnit han som Moses har skrivit om i loven och profeterna vi Jesus, son Josef ur Nazaret och Nathanael säger vi han kan det gott komma ur Nazaret eller kan det gott vara ur Nazaret Filip svarar i honom kom och such. Så jag här fick han en möjlighet för att vittna. Så kom och such. Så det Johannes. Han kunde färgas det vid ötlund och märsen och självor och vara som ett flott kälte som ronarbant och en kvantitjara. Men Johannes döpar han pojkar av Jesus. Han säger higg lampgod som teker bort sin Thompsons. Och inte nok vid det. Lärsvennarna till Johannes tar för att han är Jesus och finner en inbjörn och tar tåg av inbjörnsna för att han är Jesus och tar pojkar av öron av Jesus ösne. Jesus säger kom och such, tar förra, tar för ut och funnet ärar och så att du kom och such Jesus och tar för att han är Jesus. Och ända Nathanael som är särskilt störst av allt och att när gott kommer Nazaret han får att hitcha och det ända vi att han fick ett öle gott år från Jesus Joisne och blev runarbont när Jesus. Så Jesus, Johannes han pojkar av Jesus för alla mannavikne. Andreas pojkar i Simon Peter av Jesus och Filip pojkar i Nathanael av Jesus. Och ett gott kälte färdig att köpa vörn av kälten. Ett gott kälte färdig att färre här som kälte pojkar. Det var det som vi såg att du Så att till mammorna som vi fortalte om och dronjen som var färdig att köpa jolagaver till Marie Paulsen. Hvor var det färdig här? Så var det cirka hentan. Jag tog henne inte året rätt. Jag pyntade syndrom på henne men jag vill hörst henne. Heter en mamma och en sonor och det var gott så det gör det inte värre. Jag som witching då väl att jag var en witching vid söner jamar. Heter en småtronkor som alltid är nere i planerna. Han slutar sina badnaskräck vara planer som alltid är witchingar göra. Och så ser det som bygger gott då. Kanske inte står lörvigt att höra sig säga. Det kan Paul fortälla mig om det här passar. Men Augustusör var han av planerna, sparskade i fotboll, så han vid mannen, han vann till fotboll, så han vid linonchassar, han spelade dist och till kappingar, och han hukte efter öron och fotbollslion. Och här slöjde han sina badnaskräckvar. Och hända dagen är mamman och sonen skulle få ut och köpa jolagaver, så lät ut drönsen mamma, vi skulle få till Marie Paulsen att köpa jolagaver. Och mamman, hon undras alltså, hästen är lite småtrånkren här. Alltså, hur säger han att vi skulle få till Marie Paulsen att köpa jolagaver? Han känner vägen om han har plan och hemmater, men han känner inte näck mer än det. Vad är det som gör att han vill släppa till Marie Paulsen att köpa jolagaver? Och hon spyr han, hur säger du så? Hur skulle få till Marie Paulsen att köpa jolagaver? Och så säger han, jo mamma, det är ett reklamskält av Ötlund här som ständer Maria Paulsen och här skulle vi för att köpa jolagaver. Så för att ta till Maria Paulsen att köpa jolagaver. Så skältet som Maria Paulsen har sett upp av Ötlund i Göte, det har nått sitt ändamål. Det har pojkar av Maria Paulsen och det för till Maria Paulsen att köpa jolagaver. Och så snart gör Johannes Øysen, han pojkar av Jesus. Hikk lampgod som teker bort sin tøypsins. Og heter han så vidt minnes av påsken. Kjelte pojkar og nå en tøvman kross. En kross her Jesus hekk. Her han tøg sin tøypsins fra oss. Og en tøvman grøv som minner oss nå at han røs opp at det tria det igjen. Og at han lever enn det og gjør oss sted til røyer. Så kan vi spyrre oss selv. Hvordan mitt kjelte? Hvordan lyset er? Hvordan skoen er?
Hvor så godt lyser mot kjelte. Og hva en pojke da også? Det å kontla nærkere kan suttja kan det pojke da? Eller det for bjerst til at bare lysa med og ikke pojke Jesus? Eller det til pass bjerst og ljøst og lokkande, hvis jeg kan løye meg å bruke det året, til at det fengar oppmerksomme, men til pass så er det pojkar av Jesus og av lampgods som teker bort sin tøymsins. Min bøn til okkon som har tidlig med Jesus sier det, at vi og kjelter som pojkar av Jesus, av lampgods som teker bort sin tøymsins. Og Herren sikna sitt år til okkon. Amen. Vi synger Blåe som rann, at han synger Silvakåre, og så kommer Ole enda. Ja, så för Silva Kaura synja att han sista sanchen. Och det är en sankor som fullföringar har skriva. Alessandro Christiansen har skrivit årene och Jekona Lätjene har gjort läge. Vi tar synja nog snäck och det är en omätlig verk och sankor som också de väl synja. Han vill kalla för påskaljo. Och sal som i sorg valsikne av gode och herra varon. Og her det Solrun Austa Heraldsdøtter som synger et vers sjål. Ja, og så var det Ole som kommer enda. Han? Ja.
frukter av tungum møl. Han sår vi tårna krona av, vågt av som skon laue. Sui sare oi hansar sui sui roan og hakst og tindum og hjärsta så tjökn og gäta av hevne som og blindum at frälsa alla till fall och ver ser valskar och skam och syndom. Ja, jeg skal komme enda møte. Og jeg takker Silva Køren for en fantastisk sang, for jeg vil se sangkjøsene, hva Jesus, hva Jesus løy for jokken, at han gikk ut og Golgata kross, og bærer akkurat skuld, at det som vi bor opp på bordet. Jeg vil lytte høve oss til å lese Isaias 3, vers 4 til vers 6. Det har vi minnas hos det her, at Jesus døg. Men det var sjuker okkar i han bær, det var poiner okkar i han leie av seg, og til han var heimsøktan, slitten han, plava han av gode. Men han var særdur for bråt okkara, sårar for miskjer okkara. Straffen var lagt ha han, så vi skulle hava fri, og vi såren hans her i grøtt. Vi vilt oss öll av loj som sier, vi venter okkom hver som vi, men Herren lagt fatla han skyldna og la av okkom öllon. Ja, jeg skal enda det. Møte vi bønn. Kære himmel Sverige, prøys der og tars der for at vi kunne komme til Silva i dag, med kvöld, og minnes at du døg for okkom. Herre, jeg prøys der for at ditt år det samme i dag, som det var for 2000 år siden. At hun andre virker inn i dag, at vi kunne komme og synge og lovprysa til Herre, i frien av henne. Herre, det er prøys der tars der for. Herre, ber for at det som sagt i kvöld, det skal være akkurat oppbygging, Herre, og at da vi får hjemme det, at vi skal minnes som familie, som brød og syskjen, at du døg for oss. Og så litt fram som sagt klart til det, at vi er høylagt folk, Herre. At vi skal pøyga folk av det, som Johannes gjør i øyemørsene. At vi skal være skilte som og til vissbord for andre at vi er bøtt til henne. Her er tørste fire. Kveld til kveld møte og sikna porsene vi er her i Tindørbanden. Amen. Så lykka lysa, at i morgen blir det
og til fra klokken 15 til 16. Og her blir dåp, som Høgni Johannesen kommer til oss om. Og så blir det et evne som heter Sammen seg familie, som Daniel og Eibrit Estestøyen for å komme her om. Så blir det lyst om lever i Grønlandet, sommerlever. Og så blir det forflytting i det, som blir Norge kommer her, som blir Open Doors. Og Jose i Mysknon søver fra Trobormarsene, Monica Sharp kommer her til. Og så er det kveld til 8 vi som møte, og Høtlen Kampstallet. Synnøve Arena og Simon Absalon Santella, og bare Lærsene kommer her, Solsang. Så klokken 2 kjører ungdomsmøte, og Høtlen. Ja, og kveld i røysen ungdomsmøte, klokken 21. Her, ja. Godt. Ja, det er det. Takk for det. Jeg kan nøyde høve å legge et rett at sunnedagen gjør vi det ikke som vanligt, men da har vi et møte for klokken 12. Og klokken 12 tog jeg tar de unge vånande vaknaje, og vi halta og vi ikke at påskadavren kan alle familjen være sammen, og alle familjen kan komme sammen og møte ung og gammel og minnes at han røys. Så vi er velkommen ut etter høtlene sunnedagen klokken 12, og så blir det målt i midtelen, og så blir det sundagsskole brevbrød i gaten. Lät oss røysast og synge fram om et veld.